Dette burde være enkle saker for deg, kjære. Ja. Når du tar 20 på gulvet hjemme. Heia, heia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Du fikk det, så er jeg hjemme. 20? Ja. Tretten. 14. 15. 16. Og 17. Tre til, så er jeg. Paus litt, da. Og 18. Og 19. Og gi sip. Utfordre deg 10 i dag, så er det. Glem det. Jeg har vondt siden i går. En. To. Tre. Fire. Fem. Fem og halv. Fem, tre, kvarte. Sju var det i dag. Bare sju. Nei, seks og halv. Du har ikke kommet opp enda. Ja, kom ikke opp. Oi. Kom. Kom ikke opp. Kom. Hvor er vi nå? Nå er vi Chakiti. Parken. Her er vi oppe i høyden og ser på fine naturen. Her har vi sett stork, vi har sett varanøgle på land. Alle som behøver fotoavstand. Jeg vet bra deg, kjære, men den er Chulalongkorn. โรงพยาบาลจุฬาเป็นเรื่องเวทีแก้เมดิซีนคันเชอร์เดนพาร์เกนค่ะโอโซจุฬาลงกรณ์อีกิโซบัชค่ะอีกิโซบัชโอบูฮาเมนมูนีเตอร์นิสฟรีลูฟต์Bare kose seg på bær eller drikke. Ikke sånn, kjære. Frange. Men så kom vi her om brådet. Så kom vi dråd. Masse bygning. Og så vike og vike og vike. Sånn, ja. Sånn jeg er i Oslo. Sånn jeg er i Oslo med Harald. Greit, kjære. Takk for tur. Hei da.